helst. Och så ju mer du crafter, ju mer level kommer du upp. Blir du i crafting då. Hvis jeg lager en sånn, for eksempel. Jeg lager tre. Tre stykker. Da ble jeg level 35 der da. Men du ikke aktiv og ikke spiller, så går du også ned level. Og det har vært en grei siste tida. Jeg må crafte litt ekstra, eller lage litt ekstra ting, fordi jeg ganske full.
1 kilo med dem. 2 kilo var jo. Nei, 10 kilo, sorry, min feil. Ja, så cirka. Det jo greit, det. Jeg kan egentlig kanskje bli kvitt. Jeg så usikker på den der, men samtidig, nei. Den der har jeg heller ikke byttet. Altså, det jo strange. Altså, jeg trenger jo egentlig det. Jeg skal sjekke hva slags. Jeg kjører helst på styrke fremfor det der. Jeg klarer på at den ikke sier det navnet. Konstitusjon, et eller annet. Det har med liv og sånt å gjøre. Men samtidig så det bra med mye liv. Man må liksom på en måte kombinere det litt. Skal vi se. Det var ikke en drittmission å gjøre her. Faktisk helt dumt. Utenom den der. Men den har gjort så jævlig mange ganger nå. Extra. Vi satser på det gule. Jeg er level 37. Så jeg kan dra hit. I grunn 34. 33. Jeg har ikke tatt den enda. 29. 35 og 35. Vil det si da at det de yngste levelene? Nei, 32. Jeg har 29 til her. 27. 28. Ok, men da fokuseres det. Du kan få så vidt sette på
Skal ikke gjøre
jo sånne skills da. Tipper dere forstår det. Nederst ved siden av det greiene jeg liksom har på meg. F, R og Q forskjellige små skills som du får når våpenet dine leveler. Som du kan velge selv. Jeg tror jeg har litt flere skills også. Oi. Denne var hissig. Jeg tenkte du skulle si når du hulser. Fisk der,
ser ikke ut som noen snegle der. Sure.
viset avgör. Jag bestämmer mig för att avsluta videon här. Och så fortsätter vi med en ny episode. Med en liten close up och liksom godis. I samma video, håll på sig. Nästa video. Så jag ska laga en ny video medan jag sitter här. Med det här och 30 minuter. Så vi snackas, Håkan. Du snackar så på att gå.